Da klokken 10, og jeg kan ønske velkommen til sokkelåret 2014. Oljedirektør Bente Dyland skal gå gjennom en del resultater fra året som gikk, men ikke minst hun skal se litt fremover. Vi skal se på investeringsprognoser, og produksjonsprognoser og leteprognoser. Hjertelig velkommen til alle som er her i Oljedirektoratet, og hjertelig velkommen til dere som følger sendingen vår på npd.no og i andre medier. Det var en del av de som hadde meldt sin ankomsttid i dag som ikke kunne komme fordi det har vært problemer med fly til Vestlandet. Ekstra velkommen til dere. Jeg håper dere sitter benka nå. Da skal ikke jeg drøye dette lenger enn at jeg skal introdusere oljedirektøren vår, Bente Nyland, som skal følge dere gjennom utviklingen som har vært og det vi tror kommer. Vær så god, Bente Nyland. Ja, god morgen alle sammen og velkommen. Jeg registrerer at værgudene øyensynlig ikke er med oss i dag. Derimot registrerer jeg at oljeprisen har steget. Om det kan kobles direkte til framleggingen av sokkelåret er vel kanskje mer tvilsomt. Verden ser noe annerledes ut enn sist vi la fram sokkelåret. Da var budskapet vårt fortsatt høy aktivitet, og veksten på kort sikt ville øke for så å flate ut. Størst oppmerksomhet hadde de høye kostnadene på sokkel, en bekymring vi fortsatt har. Jokeren i 2014 var imidlertid det raske fallet i oljeprisen, og hvis framtidig utvikling har skapt stor bekymring i markedet. Sammen med de fortsatt høye kostnadene skaper dette uro og gjør det krevende å forutsi framtiden. Uansett utviklingen i oljepris er det høyst påkrevd å gjennomføre tiltak for å få ned kostnadene slik at vi kan ha en langsiktig og bærekraftig utvikling. Dette er selvfølgelig vanskelig for de som blir rammet i dag. Økte kostnader reduserer lønnsomheten til allerede igangsatte prosjekter. I tillegg reduseres lønnsomheten med framtidige prosjekter, og dermed sannsynligheten for at disse blir gjennomført. Bildet viser Ekofiskfeltet. Det symboliserer langsiktighet og tilpasninger i et felts levetid. Det finnes flere felt på sokkelen der det er nødvendig med tiltak for å utnytte ressursene som allerede ligger der. Det er i dag 79 felt i produksjon. Dette er lønnsomme felt der den norske stat og selskapene tjener penger. Slik vil det fortsatt være for de aller, aller fleste feltene, selv om oljeprisen skulle synke ytterligere. Oljedirektoratets viktigste jobb, og spesielt i tider med lav oljepris, er å være en pådriver for at planlagte ressurser blir produsert, at nødvendige lønnsomme brønner blir boret, og at spesielt tidkritiske funn blir bygd ut. Både utbygging av funn og prosjekter for økt utvinning i modne felt blir mer krevende når oljeprisen synker og kostnadene øker. Det er derfor viktig å finne løsninger for å realisere disse på en lønnsom måte. Inngangen til 2015 er preget av lave priser på olje og gass, kapitaldisiplin eller innstramming, og for en del arbeidstakere oppsigelse og usikkerhet. Men denne kurven viser at vi har opplevd svingninger før. Plansjen minner oss på at oljebransjen er langsiktig. Ekofisk har for eksempel produsert i 43 år og vil fortsette i minst 30 år til. Det er derfor viktig at kortsiktige beslutninger ikke ødelegger for en god og langsiktig utvikling på sokkelen. La meg derfor løfte fram noe positivt fra fjoråret. Oljeproduksjonen var høyere enn i 2013. Det er første gang siden 2000 at denne har steget. Det har vært høy leteaktivitet,
Det ble påbegynt 56 letebrønner. Og disse førte til 22 nye funn. To av funnene var blant, ifølge, var blant de 30 største funnene I verden, ifølge Woodmac, nemlig funnene Pil I Norskehavet og Alta I Barentshavet. Det ble delt ut 65 nye utvinningstillatelser, som det høyeste antallet som tildelt I en konsesjonsrunde. Fire nye felt, Svalin, Gudrun, Framhå Nord og Brynil, kom I produksjon, og 10 felt per nå under utbygging. Det var litt skuffende at det bare ble levert inn én plan for utbygging på tampen av året, nemlig på funnet Rutil I Gullfaks-Rimfaksdalen. De siste måneders utvikling I olje- og gassprisen, kombinert med høyt kostnadsnivå, har skapt betydelig usikkerhet om utviklingen I petroleumsvirksomheten går. Her utviklingen I oljeprisen fra 2000 til I dag, plottet sammen med investeringene I samme periode. Figuren viser et økende investeringsnivå I takt med økt oljepris. Baksiden av denne medaljen at deler av investeringsveksten også skyldes kostnadsøkninger. Hvis kostnadsutviklingen fortsetter, så vil det ha direkte effekt på løpende inntekter og indirekte effekt på verdiskapningen I sektoren. Dette påvirker selvfølgelig beslutninger I lete- og utbyggings- og I driftsfasen, og fører til lavere etterspørsel hos leverandørene. Dette bør igjen føre til redusert kostnadsnivå I sektoren. Et lavere kostnadsnivå vil dempe effekten av lavere olje- og gasspriser. Hvor sterke de ulike effektene og hvor raskt de blir synlige, det for tidlig å si noe om I dag. Dette vår investeringsprognose for de neste 5 årene. Den basert på data som innrapportert fra alle oljeselskapene og gjennomgått og vurdert av våre fagmiljøer. Jeg vil understreke at prognosen langt på vei legger til grunn den oljeprisen vi hadde før jul. Det betyr at det kan bli behov for en revisjon I forbindelse med revidert nasjonalbudsjett senere I år. Så vi vil derfor følge nøye utviklingen av oljeprisen fremover. Usikkerheten I anslagene øker naturligvis over tid. Dersom prisen blir liggende på 50-60 dollar, og selskapene legger denne til grunn for sine beslutninger, vil investeringsnivået kunne falle ytterligere. Kurven som ligger over stolpene på bildet prognosen som den ble lagt frem for ett år siden. Sammenlignet med denne ligger årets prognose betydelig lavere. For perioden 2015-2019 investeringsanslagene redusert med 175 milliarder kroner, som utgjør 20% ned. Sammenlignet med prognosen for ett år siden. Dette skyldes dels lavere investeringer på felt I drift enn antatt for ett år siden, og dels utsettelser av nye feltutbygginger. Men det viktig å huske at mange av investeringsbeslutningene som får effekt I 2015 allerede tatt, og potensialet for ytterligere reduksjon på kort sikt derfor moderat. I prognosen det lagt til grunn at det vil bli relativt få nye feltutbygginger de nærmeste årene. Storparten av investeringene som ligger I prognosen gjelder Johan Sverdrup. Reduksjonen I investeringer fra 2014 til 2015 kommer særlig innenfor drift og modifikasjoner. De ressursmessige konsekvensene av dette usikre, men vi legger til grunn at ressursene vil bli produsert på et senere tidspunkt. For investeringer på felt I drift kan det komme ytterligere reduksjoner eller utsettelser. Dette gjelder både modifikasjoner og prosjekter for økt utvinning. Hvis vi går nærmere inn på investeringsprognosen for felt I drift, skyldes nedgangen etter 2013 I hovedsak at mange større prosjekter I avslutningsfasen. Utvinningsbrønner utgjør 55% av investeringene på produserende felt. Det stor variasjon I lønnsomheten av utvinningsbrønner, og enkelte kan falle bort hvis oljeprisen forblir lav. Prognosen tilsier et stabilt investeringsnivå fremover.
Men vi kan ikke utelukke ytterligere fall I investeringene dersom oljeprisen fremover holder seg på dagens nivå. Og vi vil derfor følge denne utviklingen fremover. Letekostnadene faller kraftigere enn de generelle investeringene. Det her oljeprisen ser ut til å slå sterkest ut. Vi legger til grunn en reduksjon I letekostnadene på 15% fra 2014 til 2015, og et enda sterkere fall på 20% I 2016 før prognosen flater ut. Det kan også ligge andre forklaringer bak nedgangen enn bare fallet I oljeprisen. Blant annet den svært store letekampanje rundt Johan Sverdrup avsluttet, og det samme gjelder Statoils letekampanje I Barentshavet. Historisk har vi sett at antallet letebrønner følger oljeprisutviklingen, og I figuren her letekostnadene vist sammen med antall letebrønner boret frem til I år. 2009 det året hvor det ble boret flest letebrønner på norsk sokkel. Da ble det påbegynt 65 brønner. I 2014 var leteaktiviteten også stor med 56 letebrønner, og I år har selskapene per I dag meldt inn rundt 40 brønner. Og som dere ser, vi begynner kanskje å gå ned på et normalt nivå. Selv om det betydelig nedgang I investeringene og letekostnadene, vil økte driftskostnader etter hvert som nye felt kommer I produksjon bidra til å motvirke fallet I investeringene. En sammenstilling av alle investeringene og kostnadene viser nedgang I år og neste år før vi igjen ser en svak vekst. Det nå 10 felt under utbygging på sokkelen. Driftskostnadene vil øke etter hvert som disse kommer I produksjon. Sammenstillingen viser også at summen av investeringene og driftskostnadene vil ligge på rundt 250 milliarder kroner ut hele prognoseperioden. Det vil jeg påstå et fortsatt høyt aktivitetsnivå og høyere enn der vi var for 5 år siden. Her figuren vi viser for å illustrere de samlede ressursene våre. Vi har ikke gjort noen oppdateringer av de uoppdagete ressursene siden sist vi presenterte sokkelåret. Derfor den totale ressurstallet det samme som ved forrige årsskifte, nemlig 14,1 milliarder standardkubikmeter oljeekvivalenter. Det som dere ser, eller dere vet jo av dette, at dette jo ikke absolutte tall, og det stor usikkerhet knyttet til disse, og da spesielt til de uoppdagete ressursene. Nå har vi produsert 45% av våre totale forventede ressurser. Produksjonen, den spiser av reservene, og funnene spiser av de uoppdagete ressursene. Det viktigste at dette bildet viser at vi fortsatt har mer enn halvparten av ressursene igjen, selv om jeg ikke vil legge skjul på at ikke alle av disse vil være lønnsomme. Og for de som lurer, så ligger Johan Sverdrup fortsatt som funn og flyttes til reserver når utbyggingsplanen leveres. Funnet, altså Johan Sverdrup, det utgjør faktisk en tredjedel av funnporteføljen vår, volymmessig, som for øvrig består av 92 funn som samlet representerer 8% av de samlede totale ressursene. Det ble I fjor produsert og solgt om lag 217 millioner standardkubikmeter oljeekvivalenter. Det 47,4 millioner standardkubikmeter oljeekvivalenter mindre enn I rekordåret 2004, men 1,4% mer enn I 2013. Oljeproduksjon I 2014 var nesten 3% høyere enn I 2013, og steg for første gang på 15 år. Dette skyldes at nye brønner har produsert mer olje enn forventet, og at det gjort mye godt arbeid på noen av feltene. Vi har hatt god regularitet, og mange små prosjekter på feltene gjennomført. Mye av økningen kan faktisk godskrives Snorre-feltet. På Snorre har boring av nye brønner samtidig med økt trykkstøtte fra injeksjonsbrønner medført at produksjonen har vært høyere enn forventet.
Dette viser hvor viktig det med kontinuerlig boring på modne felt. Av ca. 70 felt som produserte olje i 2014, stod 10 felt for ca. 50% av produktionen. Vel så interessant, de 10 feltene som produserte minst, utgjorde bare 0,35% av oljeproduktionen. Den samlede petroleumsproduktionen ventes å ligge på samme nivå som i dag frem til 2019. Vi produserer nå mer gass enn olje. Gassproduksjonen viser en stabil og gradvis økende trend de siste årene og de neste årene, mens oljeproduksjonen avtar svagt. Boring av brønner på felt et viktig tiltak for produksjon, for å holde produksjonen oppe og for å øke utvinningen på feltene. Forrige figur viste økt oljeproduksjon i fjor, og at dette hang sammen med blant annet boring av brønner. Denne figuren viser at det har vært en kraftig økning i antallet utvinningsbrønner de siste to årene, spesielt fra flytende rigger. Vi har lenge vært opptatt av at flere brønner bores, nettopp for å holde oppe og øke produksjonen. I år ser det dessverre ut til å bli en nedgang i antall brønner. Nedgangen skyldes dels at boring av brønner på nye felt ferdig, og at det dessverre innrapportert reduserte boreprogrammer på feltene, muligens som følge av oljeprisutviklingen. Mange brønner har en balansepris på rundt 50 dollar fatet. Dersom denne skal legges til grunn for beslutninger om nye brønner, kan de bli vurdert som ikke lønnsomme og dermed falle bort. Hvis denne trenden fortsetter, kan dette i neste omgang få en varig effekt, fordi det medfører at planlagte ressurser ikke blir produsert, og i verste fall tidligere nedstenging. Vi kommer til å følge denne utviklingen nøye, også fordi det ikke slik at selskapenes vurdering av hva som lønnsomt bestandig faller sammen med det som den samfunnsøkonomiske beregningen som oljedirektoratet gjør. Til tross for alle krisevarslene det viktig å understreke at det stor aktivitet på sokkelen. Ved årsskiftet var 11 felt under utbygging, her vist med navn på kartet. 9 av disse i Nordsjøen. I tillegg har vi Goliat i Barentshavet og Aasta Hansteen i Norske Havet. Et felt, Valemon i Nordsjøen, ble satt i produksjon like etter nyttår. Helt på tampen av året ble den eneste plan for utbygging og drift for 2014 levert. Det betyr at de 13-14 mulige utbyggingsplaner som ble varslet av selskapene for perioden 2014-2015 neppe kommer som innrapportert. Det eneste som synes å være sikkert at om en måned får vi utbyggingsplanen for første byggetrinn av Johan Sverdrup. Nå jo Ode vant til at utbyggingsprosjektet blir utsatt av ulike årsaker, uten at det grunn til å krisemaksimere. Av og til kan det faktisk være fornuftig. Det kan skyldes at ny informasjon foreligger, det for stor usikkerhet knyttet til kostnader, man litt for optimistisk på tid og planlegg, og så videre. Men det synes klart at oljeprisutviklingen denne gangen har medført at det blitt flere utsettelser enn det vi normalt forventer, sannsynligvis fordi man nå sitter og venter litt på hvordan utviklingen vil gå. Oljepris, brønnkostnader og riggrater de viktigste faktorene som påvirker aktivitetsnivået. Figuren viser balanseprisen på beslutningstidspunktet for feltutbygginger fra 2005 til og med 2014. Og selv om det stor variasjon, trenden en økende balansepris over tid, særlig for utbygginger med fast innretning. Prosjekter som til nå hatt lavest balansepris havbunnsutbygginger, hvor ledig prosesskapasitet på eksisterende innretninger blir benyttet. Synkende oljepris og høye kostnader kan medføre at prosjekter utsettes fordi de på kort sikt ser ut til å være ulønnsomme eller marginale.
Derfor det viktig å presisere at investeringsbeslutninger bør legge til grunn langsiktige oljeprisvurderinger. Når oljeprisen over lang tid har ligget rundt 100 dollar per fat, har det bidratt til en aktivitetsøkning med kapasitetspress i leverandørindustrien og dermed også økte kostnader. En lavere olje- og gasspris vil bidra til at det settes i gang nødvendige omstillinger som sikrer lønnsomheten på lengre sikt. Og det ser vi at selskapene har tatt grep om, og vi ser at det et godt samarbeid med leverandørindustrien om dette. Slik at en lavere oljepris og gasspris tror vi vil bidra til at det, altså når det gjelder både kostnadsnivå, effektivisering og utvikling, det også viktig at vi får tatt i bruk ny teknologi. Og dette vil sammen også bidra til lønnsomhet i prosjekter som utsettes som følge av dagens prisbevegelser. La oss se litt nærmere på de 92 funnene vi har på sokkelen nå. Som dere ser av denne figuren, så ligger de fleste av disse under 10 millioner standardkubikmeter oljeekvivalenter. Det betyr at kostnadene må ned, og det må tenkes smart for å realisere disse. Om noen av dere savner Johan Sverdrup og Johan Castberg, så de ikke tatt med her, og når dere ser skalaen, så skjønner dere hvorfor. Den gode nyheten at i Nordsjøen kan mange av funnene ganske enkelt og kostnadseffektivt knyttes til eksisterende infrastruktur, enten med en ekstra brønn eller med en havbunnsinnretning. I Norskehavet det mer utfordrende, fordi flere funn ligger i lengre avstand til infrastruktur, eller at det ikke plass. De må vente på tur. Det per nå ingen funn som bærer en selvstendig utbygging. I Barentshavet det, bortsett fra Snøhvit, ikke etablert infrastruktur. Skal det bli utbygging, må vi få til områdeløsninger og samordning av funnene. Vi har vurdert alle de 92 funnene ut fra hvilke muligheter de enkelte har for å bli realisert på kort og lang sikt. Jeg tar derimot ikke sjansen på å si noe om når og om vi får utbyggingsplaner for disse. Selskapene var jo ikke spesielt treffsikre med den forrige innrapporteringen de gjorde. Funn som vi vet kommet langt i planleggingsfasen blant annet ved siden av Johan Sverdrup, Johan Castberg, Zidane Maria, Tommeliten Alfa, Skarfjell og Brim, for å nevne noen få. Med bakgrunn i funnbildet jeg nettopp viste, ser dere at mange av de små funnene vil kunne bygges ut med havbunnsløsning eller med brønn fra eksisterende innretning. Det gjør at det blir lønnsomt å bygge ut selv svært små funn, og denne type utbygginger representerer på mange måter framtiden. Jeg gjentar, dette representerer på mange måter framtiden slik vi ser det i dag. Og for ordens skyld, volymmessig utgjør disse mye mindre ressurser enn de som bygges ut med havbunns eller flytende innretninger, som for eksempel Johan Sverdrup. Så et par ord om leteaktiviteten. Her ser dere antall brønner, funn og volym fordelt på de tre havområdene. Som sagt, det ble påbegynt 56 letebrønner, hvorav 41 rene undersøkelsesbrønner. Dette resulterte i 22 funn, så de som kjapt å regne ser at dette ca. 50% funnsuksess. Men bortsett fra funnene Alta og Pil, de fleste av disse små. Ni funn og de størst påviste samlete volymer ble gjort i Barentshavet. I Nordsjøen ble det gjort 8 funn, men med minst samlete volymer. Og som jeg sa tidligere, flere av disse funnene kan bygges ut mot eksisterende felt og bidra til økt levetid av disse. For andre kan det være aktuelt med samordnet utbygging av flere funn. Statoil og Lundin var de mest aktive leteselskapene. Statoil boret 11 letebrønner i Nordsjøen og 8 i Barentshavet. Lundin boret 7 i Nordsjøen, 1 i Norskehavet og 2 i Barentshavet.
Til nå har selskapene meldt inn rundt 40 letebrønner i 2015, og det Statoil og Lundin som planlegger å bore flest brønner. I Norskehavet det VNG som vil være mest aktive, og det i området rundt det gledelige pilfunnet. I Barentshavet blir Lundin mest aktiv med ytterligere leting rundt Gota Alta for å definere ressursgrunnlaget i funnene. I øyeblikket vi ikke spesielt bekymret for at aktiviteten går ned. Mye av letingen har skjedd i Barentshavet de siste årene, og nå det også viktig å få bearbeidet resultatene. Det samme gjelder leting rundt Johan Sverdrup, som nå ferdig stilt. Og så vil jeg jo understreke at det fortsatt viktig å lete i de infrastrukturnære områdene, slik at mindre funn kan bygges ut før den eksisterende infrastrukturen stenges ned. Vi opptatt av å legge til rette for en fortsatt høy leteaktivitet på sokkelen, både gjennom nummererte runder og de årlige tildeling i forhåndsdefinerte områderundene, eller TFO. I fjor ble 65 nye utvinningstillatelser tildelt til 48 selskaper. Senere i år, vinter, kommer tildelingen i TFO 2014, og vi venter ved alle på utlysningen av 23. konsesjonsrunde. Fortsatt forutsigbarhet et viktig virkemiddel for å opprettholde leteaktiviteten. Når vi snakker litt om de tre havområdene våre og hva som resultater og utfordringer slik vi ser det per i dag. Nordsjøen det best utforskete havområdet. Fra Nordsjøen har de store feltene gitt og vil fortsatt gi den norske statskassen enorme verdier. Og her ligger Johan Sverdrup-feltet, som kommer til å produsere i mer enn 50 år når det starter opp. Av de 79 felt som i drift på sokkelen, ligger 62 i Nordsjøen. Per nå 8 felt under utbygging. At Nordsjøen en moden petroleumsprovins går fram av ressurskaken som viser at 57% av de forventede ressursene her produsert. Vel så viktig at nesten en tredjedel av de totale uoppdagete ressursene ligger i Nordsjøen. Det ikke lenge siden Johan Sverdrup ble funnet i et område som hadde vært godt utforsket helt siden dag 1. Det store ressurser knyttet til funn og til ressurser på feltene som enda ikke besluttet produsert. Utbyggingsplan for Johan Sverdrup planlegges innlevert fredag den 13. For oss det viktig at rettighetshaverne med Statoil i spissen synliggjør at de tar høyde for økt utvinning, inkludert bruk av avanserte metoder, samt sikrer effektiv drift av feltet og utvikler og tar i bruk ny teknologi. Det også godt kjent at vi anser Snorre 2050 tror jeg det blir, som et av de største økt utvinningsprosjektene vi har. Det økte ressurspotensialet på feltet like stort som Goliat-feltet. Og for å få produsert disse kreves et stort antall nye brønner og en ny plattform. Med slike verdier det viktig at operatør og rettighetshaverne tar den nødvendige beslutningen og leverer plan for utbygging slik at Snorre 2040 blir realisert som planlagt. I Nordsjøen det mange eldre felt der det viktig å holde produksjonen oppe gjennom godt vedlikehold, økt utvinningstiltak og innfasing av tidkritiske ressurser. Det må arbeides med å få ned kostnadene både på driften av infrastrukturen og på boring av brønner, slik at lønnsomme ressurser kan bli produsert selv når oljeprisen lav. Og ikke minst må man finne gode kommersielle løsninger for tredjeparts adgang til eksisterende infrastruktur. Og generelt sett
det stort sett enkelt og lønnsomt å bygge ut selv små funn i Nordsjøen, nettopp på grunn av denne infrastrukturen som har ledig plass. Ser vi på Norskehavet, så har vi også her en moden petroleumsprovins, hvor vi har en rekke med produserende felt på Haltenbanken. Områdene lengre vest, på dypt vann, mindre utforsket, og så langt det stort sett gjort små gassfunn som ikke store nok til å bære en egen utbygging, og som ligger for langt fra det eksisterende transportnettet. I Norskehavet det 16 produserende felt og ett under utbygging, Åstehansteen. I tillegg gassrørledningen Polarled under utbygging. Her det god plass til å koble på nye funn i framtiden. De totale ressursene i Norskehavet antas å utgjøre en snau tredjedel av Nordsjøen. Og så langt 37% av disse ressursene produsert, og fortsatt 29% ennå ikke påvist. Altså store uoppdagete ressurser tilgjengelig, som også inkluderer ressursene på sokkelen utenfor Lofoten Vesterål. Funnet av Pil, med VNG som operatør, var den gledelige nyheten i fjor. Funnet kan bidra til en utvikling av ny infrastruktur eller ses på i sammenheng med Njord eller Draugen. En annen viktig milepæl Åsgard undervannskompresjon, som antas å komme i drift i år, og som vil medføre betydelig økt produksjon fra feltet. Erfaringen herfra kan bidra og bane vei for bruk av denne teknologien på andre felt. Samtidig så har det vært utfordrende å finne en løsning for gasskompresjon på Ormelange-feltet. Vi ser også at feltutbygginger blir utsatt på grunn av høye kostnader og vanskelige tredjepartsforhandlinger. Vi skuffet over at det ikke kommet en løsning på Zidane. Her snakker vi om ressurser rundt 18 milliarder standardkubikkmeter gass, samt potensielle tilleggsressurser i nærområdet. Forhåpentlig var det som skjedde i høst bare en utsettelse. Utfordringene for Zidane må løses. Vi venter også på en løsning for Mariafunnet, med sine nesten 22 millioner standardkubikkmeter olje. Utfordringene på Haltenbanken på mange måter lik de vi ser i Nordsjøen. Mest bekymringsfullt det at mange små funn som for små til å bære en selvstendig utbygging, og som ligger for spredt for en samordning. Det alt for mange av de. Realisering av flere av disse funnene avhenger av innfasing til eksisterende felt, hvor det i verste fall kan komme i konflikt med prosjekter for økt utvinning på selve feltet. Konsekvens blir at de skyves ut i tid til det blir ledig kapasitet. En annen begrensning at Åsgard gasstransport går for fullt til begynnelsen av 2020-tallet, slik det ser ut nå. Men det i øyeblikket mye ledig kapasitet i Polarled. Barentshavet vår mest umodne petroleumsprovins, og det det havområdet som minst utforsket, sine store deler ikke åpnet for petroleumsaktivitet. Og det det området det for tiden størst debatt om. Siden åpningen av dette havområdet i 1980 det tildelt i alt 126 utvinningstillatelser og boret 117 letebrønner. Til sammenligning det boret 1100 letebrønner i Nordsjøen og 300 i Norskehavet. I 2013 ble det nye området i Barentshavet sørøst åpnet. Og i fjor sommer samlet oljeselskapene seismikk i området i en felles innsamling der 33 selskaper deltok. En slik samordnet innsamling av seismikk har vi ikke sett på norsk sokkel før, og det blir spennende å se evalueringen av å gjøre det på denne måten. Foreløpig bare ett felt satt i drift, Snøhvit,
Men Goliat skal, kraftig forsinket, settes i produksjon neste år. Nei, i år. Du får ikke tro at det sandspådd nå. Den neste utbyggingen under planlegging Johan Castberg. Og når det gjelder Johan Castberg, så må vi huske på at Johan Castberg ligger i et område hvor det gjort andre større funn, og det gjenstår fortsatt flere uborette muligheter i nabolaget. For Ode er det viktig at vi får en løsning som skaper størst mulig verdi fra ressursene i området, framfor at vi får en rask løsning. Langsiktighet, samordning og fleksibilitet viktige stikkord for å bygge ut i Barentshavet. Ressursene i Barentshavet tilsvarer cirka en femtedel av ressursene i Nordsjøen. Men de uoppdagete ressursene utgjør cirka 40% av de totale uoppdagete på norsk sokkel. Bare 2% av ressursene som vi tror til stede produsert, og det gjenstår å finne 70% av de totale ressursene. Usikkerheten rundt de uoppdagete ressursene imidlertid stor, nettopp for de informasjon mye mindre enn den vi ser i Norskehavet og i Nordsjøen. Det største funnet på norsk sokkel i fjor, Alta, ble gjort her av Lundin. Barentshavet har store muligheter, samtidig det utfordringer som må løses. Lange avstander gjør at logistikk og beredskap må samkjøres for å få ned kostnader. Det ikke ledig kapasitet i eksisterende gassinfrastruktur i lang tid framover. Det forventes heller ikke at det gjøres store funn av typen ekofisk og troll. Og det vil være få som alene kan bære store investeringer. Det blir derfor viktig å tenke samordnede løsninger for funn der funn gjort og gjøres i framtiden. I et område som Barentshavet med lite infrastruktur blir det spesielt viktig å få til de fleksible og robuste utbyggingsløsninger som danner et solid grunnlag for utvikling av et nytt og umodent havområde. I en tid med lav oljepris, høye kostnadsnivå og kapitalbegrensninger det en risiko at selskapene søker å minimere eksponeringen og tar valg som synes best på kort og mellomlang sikt. Vi opptatt av at selskapene fortsetter å tenke langsiktig og velge løsninger som bidrar til den fremtidige verdiskapningen på norsk sokkel. Mot slutten vil jeg vise produksjonsprognosen fram mot 2030. Den viser at produksjonen kommer til å holde seg noenlunde stabil i årene framover før den avtar. Gapet mellom prognosen vi viste i fjor og den nye prognosen at reduserte investeringer fører til utsatt produksjon. Men vi tror at den vil ta seg opp igjen senere i tid. Produksjonen fra Johan Sverdrup vil i perioden utgjøre en stor andel av det som i denne figuren omtalt som ressurser i funn. Dette imidlertid et godt stykke fram i tid, og prognosen blir mer usikker jo lengre ut vi går. Dette fordi langsiktige prognoser avhengig av oljeprisen. Det stor usikkerhet om og når beslutninger blir tatt. Og vi nå inne i en periode med press på næringen. Prisene synker og kostnadene høye. Men igjen, husk, dette en langsiktig næring, og norsk sokkel liv laget i mange år framover, som nettopp denne prognosen viser. Og så det et område jeg ikke har nevnt til nå, men som tidligere har vært nøkkelen til den suksessen vi har hatt, nemlig bruk av teknologi. Oljedirektoratet har alltid vært en pådriver for teknologiutvikling. Vi arbeider for dette både gjennom vår egen vurdering av utbyggingsplaner, og feltoppfølging, og gjennom deltakelse på ulike arenaer i forskningsrådet regi. Sammen med industrien vi med på å peke ut viktige satsningsområder med utgangspunkt i reelle behov
på sokkelen. Figuren bak viser viktige teknologisprang som vi har fått til med utfordringen på norsk sokkel som utgangspunkt og spesielt innenfor boring og brønn. Og det er fortsatt mange områder som har behov for mer utvikling. Kostnaden ved å bore brønner har hatt en eksplosiv vekst de siste 10 årene. Derfor ser vi med gjerne til at industrien effektiviserer og at det utvikles nye og billige bore- og brønnmetoder. Husk at utvinningsbrønner anslås å utgjøre 55% av investeringene på produserende felt. Her er det rom for store kostnadsbesparelser. Ny teknologi og mer effektive løsninger kan bidra til at kostnadene reduseres. Derfor er det viktig å satse på dette, også ikke minst i nedgangstider. Det er viktig med kortsiktige sparetiltak ikke går ut over viljen til å satse på å utvikle og ikke minst ta i bruk ny teknologi. For eksempel har horisontale brønner bidratt sterkt til økt produksjon og verdiskapning på mange felt, mens flergrensbrønner har vært viktige for trollfeltet. Så, i år er det 50 år siden den første konsesjonsrunden. 9. april 1965 ble det lyst ut 278 blokker med søknadsfrist mellom 1. mai og 15. juni. Det kom inn 11 søknader, og snaut 80 utvinningstillatelser ble tildelt 1. september. På dette bildet ser dere oversendelsesbrevet med søknadsbetingelsene sendt fra ekspedisjonssjef Knut Dæhlin i Industridepartementet til oljeselskapene. Kartet er det første sokkelkartet som ble laget, attpåtil håndkolorert. Det hadde ikke nyttet på ONS med 11 000. Det er også 50 år siden midtlinjeprinsippet ga oss vår del av Nordsjøen og starten på et eventyr datidens prognosemaker neppe hadde forutsett skulle vare så lenge og bli så vellykket. Dette understreker langsiktigheten som denne næringen representerer, og i løpet av disse 50 årene er 45% av ressursene våre produsert. Og etter 50 år med petroleumsvirksomhet på sokkelen er det fortsatt viktig for oljedirektoratet å synliggjøre at det er et stort gjenværende ressurspotensiale og være en pådriver for at industrien realiserer de ressursene de er tildelt og ikke minst være forutsigbare, altså fortsette å være tett på aktiviteten og industrien. Og selv om situasjonen i dag er krevende for næringen, vil vi legge vekt på at det fortsatt er viktig å tenke langsiktig, selv om presset på selskapet til å tenke mer på kort sikt er stort. Vi agerer ikke på spotpris. Vi ser det langsiktige bildet. Men vel så viktig er det nødvendig å rette inn innsparingstiltakene på en slik måte at kompetanse og innsatsfaktorer ikke forlater sokkelen for så i stor grad å gi ny kostnadsspiral når aktiviteten tar seg opp igjen. Takk for meg. Mm-hmm.